En kjempetrevepps hund borer det lange eggleggingsrøret inn I en morken trestamme for å legge egg og plante sopp. En tilsynelatende ubetydelig hendelse et sted I skogen, men helt avgjørende for jordas klima. Det blåste orkanstyrke ytterst på kysten av Sunnmøre I går kveld. De siste årene har vi sett mye voldsomt vær, stormer langs kysten og flommer I innlandet, som har gjort stor skade på veier og bygninger. Ifølge ekspertene må vi forvente våtere og villere vær I fremtiden. Verdens fokus på karbon. Utslippene av CO2 må ned, og det haster. I dette kappløpet med tiden spiller verdens skoger en avgjørende rolle. Norge bidrar med 3 milliarder kroner årlig til vern av tropiske skoger. Disse skogene binder store mengder CO2, og det viktig å hindre at de blir hogd. Men hvilken rolle spiller den norske skogen I dette kappløpet? Her er landjordas største karbonlager. Den norske skogen en del av verdens største karbonlager. Hvordan kan det være mulig? Og hva gjør vi med det?